Ja, velkommen til H2H. H2H det et slektsprogram når jeg prøver å registrere slekt og familie. Bruker jeg da Microsoft sin compiler Microsoft, altså Visual Studio Express, som gratis. Og der bruker jeg da språket C#. Det er veldig raskt å skrive programmer med. Og for å laste ned da den programmet da, så H2H, så kan man gå på H2H4.com, newspaper og downloads, og har da H2H Escalite X64 versjonen der. Den har jeg nettopp oppdatert, så det var noen feil jeg har gjort der med registrering. Så det er blitt rettet nå, så nå skulle den være grei å installere den, og det første man gjør da, det er å lage en ny database. H2H bruker da Skolite database, som er integrert i programmet. Så det er bare et par DLL-er da, som følger med. Så det er veldig fint å bruke Skolite til det. Det er sånne program som bruker database. Det første man gjør da, det er å altså opprette en ny database. Gå på database New. Databasen blir laget som en enkel fil, så det er bare å velge en mappe og skrive et filnavn, så får man opprette en database. For eksempel familie test 2. Så bare ser man nederst på statuslinja her, så vil navnet dukke opp der når den er blitt klar. Og nå ser jeg database familietest 2 der nede. Da er databasen blitt opprettet og klar til bruk. Det første man gjør da, det er normalt at man registrerer sine foreldre. Klikk på den ikonet lengst øverst til venstre der, New Family, og registrere foreldrene sine da. Klikk Edit der. Nå vil jeg ikke bruke de navnene i familien min, så jeg bare skriver et tall på fornavnet, for eksempel 1, på den første personen der, og last name på etternavnet kan jeg bare si M for mail. Så får jeg liksom et system på de navnene jeg lager. Registrerer mora, nummer 2, først navn som fornavn, og F for femmail. Og da kan jeg registrere barnavn. Bare klikk New her nederst der. Og nummer 3 som fornavn. Ja, mail. Og klikk New. 4. New. 5. Ja, et par damer også. 6. Up. Nå kan jeg også registrere, jeg kan edite den, barnet der, og så kan jeg også selvfølgelig skrive inn dato for fødsel og sånne ting. For eksempel 12, 10, 1940. Jeg kan skrive en sted der den ble født, Oslo. Hvis du nå klikker på den der knappen der, så spør det, do you want to add Oslo to the database? Yes. Og da får jeg opp vinduet for steder, eller locations.
Her er ikke noe land og region hadde ikke blitt registrert enda, så de er tom, disse feltene her, disse boksene her, men jeg bare skriver inn Norge, for eksempel. Og klikke add der. Kan jeg registrere flere, for eksempel Sverige. Klikk add. Kan jeg velge Norge der, og så skrive den inn en region, for eksempel Oslo. Add. Nordland. Add. Trøndelag. Add. Troms. Add. Så nå kan jeg velge disse stedene, disse regionene da. Is active as a save. Og save. Hvis nå for eksempel editert den personen der, kan jeg bare skrive Oslo der, og save. Så nå editerer den, går på location igjen, og så går jeg på beach, så ser jeg de personene som har blitt registrert på Oslo da. At de er født i Oslo, Beach, Oslo. Og her er det også baptisten, marriages, residentials, altså levesteder og dets, eller gravplasser. Fotoer, links, media, ja, ok. Men nå har jeg registrert barn og ektefelle til de, men jeg kan også eller, ja, altså jeg har registrert barna, men jeg kan også registrere ektefelle til disse barna her. Det kan jeg gjøre på flere måter. For eksempel, jeg kan editere den barnet, og så gå på marriages her, eller ektefeller, og så kan jeg add ektefeller her. Men jeg kan også dobbeltklikke på det barnet. Så kommer den opp i bildet her. Så blir den satt som 3. Hvis at det nå for eksempel, hvis jeg nå klikker på den pila øverst der, til venstre der, for den faren der, så kommer jeg tilbake. For da går den til faren, til den Hvis jeg nå dobbeltklikker på en dame her, for eksempel 6F der, den damen da, dobbeltklikker på den, ja, nå har den blitt registrert som mail. Korriger den da, save som female. Så nå klikker jeg på den, så kommer den som mor da. Så nå kan jeg registrere, for eksempel at hun var gift, så kan jeg registrere den med klikk edit der, og så dette blir person nummer 7, så bare skriver 7 som fornavn, og for eksempel Smith. Nei, bare skriver N for mail. Det blir ID nummer 8 da. Sånn. Hvis du nå går tilbake til foreldrene, så kommer jeg dit, og jeg kan også registrere foreldre til den første personen som jeg lager. Nå har jeg jo kommet tilbake til det bildet der. Jeg har den første personen som far, og kan jeg registrere foreldre til den. Det blir nummer 9. I og med at jeg gjorde en feil der, at jeg klikket close og ikke save, så ble det ID-nummeret, det ble da forhøyet. Selv om at det er kansellert, så men det har ikke noe å si. De ID-numrene der ble. Så bare skriv M som heter navn for mail. Og lage en p-mail som ektefelle.
nummer 10. Nei. Så hvis jeg nå dobbeltklikker på den INM, den første personen som er laget, så kommer den opp der i bildet der, og jeg kan nå gå til foreldrene til han der. Jeg kan også registrere flere barn der. 11. Tom. F. Save. Close. Går jeg nå på personlista, så ser jeg da de personene som er blitt registrert. Og jeg ser også hvordan de er blitt født, og datoer sånn hvis jeg har lagt det inn da. Og hvordan dette her skal se ut, det kan jeg også justere med å gå på klikk den knappen lengst til høyre der, og her kan jeg da velge redigere den select-setningen for databasen. Kan jeg nå vel ATA-person, så den vil valgt der, på grunn av at det er i personlista her. Og da ser jeg de feltene som jeg kan bruke. Her er de feltene jeg kan bruke. Så de kan jeg bare ta et felt her, og så sette inn her i den select-setningen. Jeg kan save den og justere den sånn som jeg vil ha den. For eksempel hvis jeg nå vil se en oversikt over de personene som er født i Oslo, så kan jeg skrive where. Jeg kan også redigere direkte her i den skolesetningen. Jeg kan skrive for eksempel where beach place like Oslo. Eller jeg kan bare skrive OS, også prosent. Så vil den finne alle personer som er født på steder som begynner på OS. Og da får man 2 personer da. Og hvis jeg fjerner de bare har prosent, så får jeg opp alle personer da. Og hvis jeg vet at en person har ID nummer 10, så kan jeg også hente den opp med og bare skrive where PID like 10. Sånn. Skriv bare prosent, så får jeg opp alle. Ja, ok. Det var det, og så kan jeg også høyreklikk på, jeg velger en person, og så bare høyreklikk på den, og så klikk enkelstor, så ser jeg de enkelstorene for den personen. Og det er et eget vindu da, så jeg kan bare close det. Jeg kan også gå på ankelstor, for eksempel her er det 2 ankelstorsider, for den 3 og 3,1, bare noen forskjellige versjoner på de ankelstorene. Jeg kan også registrere ankelstorene her i dette vinduet. Bare høyreklikk, og så add parents. Så kan jeg da gjøre det samme her. Edit. Nyfader nummer 13. Mail. Og 14 som fornavn. Jeg bare bruker tall i stedet for ordentlige navn. Bare for å gjøre det enkelt der. Slippe å spekulere på hvilke navn man skal bruke. Bare skrive F for femmer som etternavn. Og save. Da ser man at de tok jeg opp her nå. Jeg kan også gå. Nå kan jeg kan bare fortsette her nå. For eksempel, jeg kan gå på registrere foreldre til den damen da. Eller
Da vil de personene dukke opp her. Da, hvis du nå klikker på den pila til venstre for Mother, så kan jeg legge inn foreldre til henne. Nummer 15 for mann. Og nummer 16 for damen. Og så sier de dukker opp der da. Hvis du nå dobbeltklikker på den, så kommer den opp der, og hvis du nå går på klikker øverst, eller bilen til venstre ved faren, så vil den nå registrere foreldre for denne 13M da. Og de vil da dukke opp her. Så hvis du nå edit den, og så nummer 17 for mail. Og nummer 18 for damen. Og save. Så dukker de opp der da. Og jeg kan Jeg kan også nå kan jeg bruke piltasten venstre og høyre piltast for å bevege meg i dette treet her. Så hvis du nå klikker venstre piltast, så går det til mannen da, til faren. Presser høyre piltast, så går det til mora, for den nederste personen her i treet. Og hvis jeg presser ned pilen, så går det tilbake. Sånn. Så hvis jeg nå bruker venstre pilen, så går det til faren da. Så nå kan jeg fortsette å registrere for eksempel foreldre til ham, 17 navn der. Nummer 19 per mail. Nummer 20 for damen. Og save. Og dukker de opp der. Så. Og når jeg nå beveger meg så langt at jeg ikke ser alle, så ser man at her øverst står det more. Punktum. For å indikere at der er det flere orkestre. Så man må bevege seg der i treet for å se dem. Sånn. Jeg kan også justere hvordan det skal se ut. Det er der med å gå på opsjoner og sette opp. Så kan jeg velge forskjellige ting her. Tekstur og farger og sånne ting. Jeg har også et annet ankestortre som bare heter ankestortre. Det er liksom litt sånn forenklet. Jeg bruker også bare piltastene for å bevege seg. Man kan også velge hvordan det skal se ut. Dette bare høyreklikk her, velg designer, så kan man bare tegne noe symbol som man ønsker. For eksempel en sånn der pugger bare og dette ankestortret kan også vise et uendelig antall ankestortret. Her kan man også se kommentarer til personene. Man kan skrive kommentarer som man vil her. Bare save. Sånn. Notis.
det gjelder da for en person som i sentrum da. Her har man personen i sentrum, og det da personen som kommer til hjelper da, og har far til venstre og mor til høyre da. Så. Det var det, og jeg har også et annet bilde, for eksempel gruppeby. Eller, nei, close relations. Der har man. Ja, sånn ja. Der. Kan man da se. Her kan man også da legge inn bare klikk på den personen og høyreklikk og vis personalkart, så kan man da redigere her også. Man kan for eksempel klikke show familier, og så kan man legge inn flere barn. Nummer 21. Sånn. Og man kan også legge inn bilder for personene. Bare gå på foto her for personer, og så insert, add foto. Bildene de blir integrert i databasen, så man bare velger et bilde man har på datamaskinen og åpner, og så kan jeg velge hvilket sted, hvilket land og region. Og bare klikk start for å importere bildet der, og klikk finish der, og så kategori all, og bare høyreklikk på det, og så choose this and return. Save det. Og hvis man nå, her kan man også bruke piltastene for å bevege seg i treet. Da ser man, jeg fikk på opp det bildet der da. Jeg kan også legge inn bilde for mora der. Legge inn et, ja, bare bruk det. Så, ja, det er bygd. Ja. Ja. Og man kan også vise noe av den første personen som er registrert. Det kan også vise descendant tree. Og kan også vise ancestor view. Og descendant og ja.
Men jeg kan også vise min eller man kan jo også vise ankestorsirkler her. Da. 7 subjekt, for eksempel. Begynn med den siste personen man la inn, kanskje justis. Kan også ja, jeg la inn ankestorene før den første personen. Så hvis nå beveger meg, bruker jeg piltastene her, også venstre og høyre, og nedover så går jeg tilbake da. Venstre så går det til faren til den som står i sentrum, og venstre så går det til mora da. Sånn. Men jeg kan jo vise den databasen som jeg bruker for min familie da. Så jeg bare velger den basen som jeg har da, for min familie da. Øvrig familie. Ny familiedatabasen. Så hvis jeg nå går på meg selv der, så kan jeg vise ankestor 3 for den. Sånn. Og hvis jeg nå går på min mor der, og så hennes mor igjen, og Elette Kristine Sunde, Nilsdatter, og går på faren hennes, Nils Anders Hansen, og går på Else Sunde Kristensdatter. Kan jeg gå til Kristen Kildav Tollefsen, og gå på faren til han, Tollef Johansen. Og mora til han Maren Thomasdatter, og faren til hun Thomas Pedersen Juhl. Og faren til han Peder Eriksen Juhl, og faren til han igjen Erik Pedersen, og Peder Andersen far til han, og Anders Torløvsen Venkestokk far til han. Og Adelus Eriksdotter Kruklov, mor til han, og Margrethe Iversdatter Aspa mor til hun, og Ivar Toroldsson Aspa Smørat far til ho, og Adelus Erlingsdotter Tolstad mor til ho. Elin Hildugard Tolstad mor til ho igjen, og Sigrid Erlingsdotter mor til ho. Og Erling Vidkunsson Bjarkøy far til ho. Gyrid Andresdatter Stålrøy med mor til Erling Vidkunsson Bjørke, og Anders Gregordsson Pott far til ho igjen. Og da er vi kommet til Cecilie Håkonsen, den 4. Romertallet IB, det betyr vel nummer 4. Og der kommer vi til Håkonsen, den 4. Og går vi til faren til han igjen, så kommer vi til Håkon den 3. Sverresson. Og da er jeg ikke kommet lenger. Men så på den måten så kan man da bygge opp 3 så store man vil, egentlig. Så det er en ganske artig hobby med sånn slektsforskning. Og spesielt når man disse fotografiene jeg har lagt inn her, det er jo
av disse fruktene og sånn, det er jo bare sånn symboler, som bare for å få litt bedre utseende av det. Ok, det var vel kanskje nok for denne gangen. Kommer sikkert tilbake senere. Ok, thank you for watching.